kjære. Da har jeg gleda å servere den heilage and. Sannsynligere så smaker det helt for jævlig. For jeg kan si det slik. Jeg har ikke lagd dette. Ja, hva kjentes det om parodien, kjære? Altså, herregud, Rune Andersen. Han er en komiker i verdensklasse. Det som dere har fått servert her. Jeg vet ikke om jeg kan spise det. Det er da rosastekt andebryst. Ja, riktig. Hjertebager her varmt. Det er vel det beste jeg kan si om det. Her renner det faen meg ut også. Det går ikke an, er det mulig? Ja, ja. Men jeg er jo en vinmann. Ja, jeg kan ikke drikke dette heller, så dette får det du kan. Her får du rødvin. Du får smake på den horn. Jeg anser deg som et vinmenneske, stemmer det? Ja, jeg visste det. Var den ok? Ok. Jeg får smake. Helt utrolig. Ja, ja. Du, siden du likte den, så skal du få. Vær så god. Sånn. Vi stopper der. Ja. Vær så god. Jeg er for tjukk til å komme forbi deg, så jeg må dessverre bare lene meg over. Hvis det er greit. Jeg kjører, så det går fint. Ja, men du tar litt allikevel, ja, okay, så det er helt i orden. Det er fint. Takk. Du kan bare gi det til meg. Ja, okay, eller en annen. Sånn. Nei. Det tenker jeg. Da gir jeg det til han såkalt ansvarlige. Bon appétit, du er bare å begynne. Ikke vent på han. Han der er helt umulig. Ha ha ha.